jeg på Bjørvika konferansesenter I Oslo. Og I dag så skal jeg snakke for ledere I offentlig sektor. Jeg skal snakke om begeistringsledelse, som handler om hvordan vi kan skape engasjement og entusiasme hos sine medarbeidere, slik at medarbeideren både får det morsommere på jobben og yter enda bedre på jobben. Så dette blir spennende. Når datasystemet bryter sammen, når det som aller viktigst at det fungerer, klarer vi å møte med litt, ja, litt galgenhumor og litt selvironi. Dette det verste jeg opplevde noensinne. I stedet for å bli aggressiv og starte jakten på syndebukker. Vi har kommet over en ganske interessant undersøkelse som viser at det nesten ingen sammenheng med hvor sint du blir og hvor fort datasystemene kommer opp etterpå. Nesten ingen korrelasjon her. Tingene som skaper begeistring på jobben har vi forkortet til AMIGO. Anerkjennelse. Det mestring. Inspirerende og tydelige mål. Glede og humor. Det oss. Begeistringsledelse. Det handler om å se, bli sett og involvere medarbeiderne. Du må se dem, vite hvem de kjenne dem, forstå dem, vite hva som driver hver enkelt. Gi anerkjennelse og tilbakemeldinger. Min sønn min, han 14. Han var ett år, så skulle han lære å gå. Opp og falt. Hundrevis av ganger. Kanskje 1000. I dag går som en drøm. Ikke noe problem. Skikkelig melhus. Veldig få etterlinger som blir sittet på gulvet og sier, «Fatteren, jeg gir opp. Jeg blir her nede.» De gjør ikke det. De holder på til de får det til. Og sånn vi voksne også. Vi har lyst til å få til jobben vår. Da må vi sørge for å støtte dem og hjelpe dem I å lykkes på jobben. For det å ha frustrerte kollegaer som ikke mestrer, det ganske frustrerende for oss andre også. Jeg holder veldig forskjellige typer workshops og foredrag. Jeg snakker om ledelse. Hva lederne kan gjøre for å skape mer og bedre engasjement på jobben. Bedre resultater sammen med sine medarbeidere. Det handler om menneske, og det handler om leadership, og det handler om entusiasme.